Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til enda en ny video. Oh shit, ja. Det er så morsom. I dag så har jeg tenkt å ha enda en... Nei, jeg hadde ikke tenkt å ha enda en, for det er den første videoen jeg lager. Dette er den første videoen jeg lager som er sånn her, og dette har vært en video som har blitt spurt om i så mange år. Ja, 3 år. Det er mye å skryte. Så jeg har endelig tenkt å gjøre den etterlengta reagerer til mine gamle videoer. Ja, hva skal jeg si? Jeg sitter nå... Det funket ikke. Jeg sitter nå på kanalen min og har bladd tilbake til mine aller første videoer, og de her ble lagt ut i 2013, som faktisk ikke er så lenge siden, så... Jeg har jo selvfølgelig sett de her videoene selv. Jeg har laget dem selv, ja. Men jeg tenkte å reagere til noen av de skikkelig kleine. Så kan jeg starte da på sommeren 2013. Det var her jeg liksom startet, eller liksom i 2013, det var her jeg startet med videoer. Husker den her. Get Ready With Me Spring Edition. Det var liksom en av de videoene jeg likte. Så da kan vi se på den. Jeg behøver ikke gjøre det. Så jenter, aldri gjør dette. Husker du det? Bare hit så langt, så har jeg lyst til å knuse meg selv i PC-skjermen. Bare se på det gliset der. Spirit of Marilyn calling me, audibly, bawling she, said that she would never leave, continue to torture me, underneath my comforter, and she brought a gun with her, pills and some rum with her, took me on the balcony, telling me to jump with her, yeah I'm in the ghost, but I ain't doing stunts with her, I ain't trying to be that, haters wanna see that, but I got an Aggie, cause I went to cold like Gabby. She's just a girl and she's on fire. Vet ikke, jeg prøvde jeg liksom å få meg selv til å være on fire i denne videoen. Ok, vi får se hvor mye sminka meg har forandret seg. Et lite innsprang fra Amalie her, 4 år senere. Hvordan svarte, hvordan børste var det der? Sitter jeg da på concealer med en sånn bitt liten... Så langt hår jeg hadde. Og egentlig, når jeg ser på meg selv, jeg synes selv jeg ikke ser så ung ut her. Fordi ansiktet mitt har ikke forandret seg så mye opp gjennom årene, bortsett fra at jeg kanskje har blitt litt rundere i ansiktet, faktisk. Liksom, det har vært i 8. eller 9. klasse. Jeg har jo fått litt mer fett på kroppen etter det. Som jeg ikke synes er negativt. Så det eneste er vel det. Favorittbørsten min. Ok, vi spoler litt. Vet du hva, dette er ikke ille, for dette er en video hvor jeg ikke snakker, og da er det ikke så veldig kleint. Men... Vet du hva, når jeg ser tilbake på de her bryna, så synes jeg ikke de var noe ille i det hele tatt, for dette var rett før helvetesperioden med øynbryna mine. Girl, let me tell you, ok, I'm gonna start my story right now. Her var bryna mine dritfine, synes jeg selv nå. De var naturlige, fyldige, fine i formen. Alt var bra med dem, og jeg fylte dem ikke inn sånn som jeg gjør nå, fordi... Hadde jeg hatt disse brynene nå, så hadde jeg ikke fylt inn så mye. Men, når vi kommer litt inn i videoene her, dette her er koselig. Du, forresten, hent popcorn og sett deg ned og se på det her. Da ser dere hva jeg gjør gjerne med brynene mine etter hvert. Kort til neste video, ok? Sommerfest-sminke. Her også øynbryn. De var tjukke og fulle. Hva skjedde? Greia med det sommerfest-sminke. Her var jeg vel 14 år. Hvor ofte var det jeg var på sommerfester? Nei, vet du hva? Vi tar en annen video. Lookbook. Hva har skjedd med øyenbryna dine?
Du leker påskekylling i dag, og så... Herregud, så liten jeg er. Herregud, så skikkelig liten jeg er. Nå ser jeg skikkelig hvor liten jeg var. Åh, det her er ikke meg. Det her er ikke meg. Jeg vet, det er sikkert ikke ille for folk, men for meg så er det her helt forferdelige flashbacks. Åh, herregud, så sykt kul lookbook. Jeg ble liksom sykt inspirert nå, så kan vi strikke av genser og se som en påskekylling. Her har vi collection haul. Og nok. Collective haul. Her var det collection haul. Ja, fra 2014 faktisk. Herregud. Hallo alle sammen. Da tenkte jeg å lage en liten innkjøpsvideo av det jeg har kjøpt den siste tiden. Så vi kan starte. Ikke meg, men er du hverdama på NRK 2, eller er du helt korka i huet? Da kjøpte jeg meg en bukse fra Dr. Denim. Den er som er mønster. Faktisk, den buksa er dritfilm. Hvorfor har jeg ikke den noen dag, vet ikke. Den er utrolig stram og bra. Jeg elsker denne buksa. Herregud, så sykt uinteressant. Jeg elsker denne buksa. Den er veldig stram og bra. Kostet 500 kroner. Den er fra Red... Å, herregud, den forbanna autofokusen. Bråker. 300 kroner. Jeg synes det var verdt det. Så... Sykt mye. Sykt dyrt. Så kjøpte jeg den her fra Big Book. Det var... Foskekylling, altså. Den kostet. My en beauty blender. Så har jeg kjøpt meg en beauty blender. Den er da fra H&M. Den funker. Den funker dritt. Jeg har på meg. Den er... Funker ut en svamp, men den... Ok. Okay. This foundation right here was my all-time favorite foundation, and I wonder where the is that foundation now? Fordi den der foundationen her, den elsker jeg over alt, og jeg vet at Elrika elsker den foundationen her over alt, og hvor er den? Match Perfection foundation fra Rimmel London. Det var favorittlipsylen i mange år. Da bestilte jeg en lue fra nettet, og det er... Så bestilte jeg en lue fra nettet, og det er... Så en annen ting jeg har kjøpt er Make Up Magazine Highlighter. Highlighter? Og vet du hva? Jeg dør av den forbannede tonefallet mitt. Veldig fint. Æsj! Hei, jeg heter Amalie, og jeg prøver å stjæle den nærende Egypt-stilen, så jeg kjøpte meg et armbånd, som jeg håper passer inn så Cleopatra godkjenner. Det er bare sånne make-up-shit. Ok, Team Eye Tag, den her husker jeg, synes det var så morsom når jeg lagde den. I dag så hadde jeg tenkt til å gjøre en Team Eye Tag, så kjører vi. Vi bare starter. Hørte en idé, svenske følgere. Altså, allerede i 2014 så hadde jeg startet med å snakke svensk i videoene mine. Fordi jeg har snakket svensk i mange år, og det har alltid vært liksom en sånn språk jeg bare plutselig bytter til. Og jeg kan det ikke, ok? Jeg kan ikke hele språket, men jeg elsker det, ok? Hva har du på deg? Jeg har på meg en t-skjorte. Og så har jeg på meg en shorts fra... Kappa. Noen ganger jeg har vært forelsket. Ja, jeg er det nå. Å ja, du var skikkelig forelsket på den tiden. Jesus, det var det beste forholdet du noen gang har hatt. Hvor høy er du? Jeg er 1,65. For å si det sånn, jeg har ikke vokst inn noen dagen, for jeg er fortsatt 1,65. Svart på det. I have tattoos all over my hands. Fun fact, jeg skal ta tatuering neste uke. Det har jeg nå da i navlen. Jo, har jeg fulgt mine ører. Ja, precis, svenskerne sitter inne, ass. Fun fact, 2-3 år senere var jeg på Disney Channel, si. Favorittband? Det er Coldplay-band. Da er det mitt favorittband. Coldplay? Jeg hører jo ikke på Coldplay engang. Jeg tipper på at jeg ikke hørte på det da, eller? Ny. Her er den A-skamale. For det er sporten av de her videoene er privat. Sånn som den her er privat, så dere får se litt shit, da. Hallo, sånn. Og så er vi tilbake til den ikke-Amalie. Amalie er ikke her. Amalie er borte. Det er helt tomt oppi denne huet. I dag så hadde jeg tenkt til å spille inn Askemalle. Og først må jeg si at jeg har fått nytt kamera som dere sikkert ser.
Det er Canon EOS 700D. Og så kjøper man en PC. Hvis du lurer på det, så er det en GoPro 13. Jeg orker ikke det her. Det er noe av det kleineste jeg har vært borti. Det er helt for jævlig. Jeg hører ikke en dritt hva jeg sier igjen. Fordi jeg velger å ha så høy lyd at ingen hører hva jeg sier. Vet du hva? En ting jeg har lært. Du sitter fader ikke sånn her. Kan du ha en boyfriend tag eller noe sånt? Jeg vet ikke. Da må du få han med. Det er sånn. Fortsatt 2014 vi snakker om her. Hei, Anson. I dag så har jeg tenkt å logge en YouTube-video. Det kan egentlig bare starte. Jeg har kjøpt den her. Dere kan skjønne, jeg var en av de basic white bitches back at the time. Jeg gjorde alt som alle andre gjorde. Og ikke det at ingen andre gjør sånn som jeg, men jeg føler at mitt innhold på min kanal nå er way more variert enn hva det var på den tida. Og jeg er hvertfall meg selv. Og jeg, faller det snurrer. Jeg var hvertfall meg selv, i forhold til hva jeg var her. Hei, jeg heter Amalie, og jeg prøver å legge på et veldig fake smil, sånn at folk kan like meg. Unnskyld, jeg blir sinnet på meg selv. Det er en teleskopik. Teleskopik? Jeg personlig liker ikke den så veldig godt. Åh, det er så kjedelig. Det er bare... Jeg personlig liker ikke den så... Veldig godt. Men det er liksom, kan du lære deg å klippe, eller? This is me talking to your future you. Oh, those freckles on your face. Disse bryna, altså. What the fuck? Bare synke. Jeg forstår nå hvor lenge Beauty Blender har eksistert, fordi den her hadde jeg dampet under vann. Men greia er at nå har jeg drivet med YouTube i snart 3 år til sommeren. Jeg startet ikke med YouTube før sommeren 2014. Jeg ser at selv om det er videoer fra 2013, så var ikke det her YouTube i det hele tatt. Jeg startet ikke med YouTube før 2014, sånn ordentlig. Det andre var bullshit. This is the year I started, og jeg hadde vel sånn 500 abonnenter på den tiden hvor jeg la ut denne videoen. Og det er derfor jeg tenkte at det her kan jo bli en serie, for jeg har sikkert 500 videoer igjen som jeg må gå gjennom med dere. Dette er i hvert fall noen av de videoene jeg valgte å ta med i denne videoen, som vi skulle le litt av og se på. Jeg gruer meg, for det blir faktisk enda mer kleint jo lengre vi kommer. Ikke kødd. Det er faktisk ikke kødd.